Når kommunestyret i Storfjord sagt nei til en videre kraftutbygging gang på gang. Første gang etter Lavka-utbyggingen, da sa han noe nok. Og så kommer Troms Kraft igjen, gang på gang. Og siste gang kommunestyret sa nei, det var 2016, da Troms Kraft og Statskog hadde et felles prosjekt. Og nå har det gått 7 år bare, og nå er dere her igjen og prøver på en ny kraftutbygging. Hva er årsaken til at dere ikke respekterer kommunestyret i Storfjord? Jeg vil jo si vi absolutt respekterer kommunestyret i Storfjord, og de står jo fritt til å gjøre sine valg og sine bestemmelser som de har gjort tidligere også. Og det forventer jeg jo at de kommer til å gjøre også nå fremover. Og vi, når vi startet denne prosessen, så var det faktisk sånn at vi i dialog med kommunen ble enige om at de skulle være med på den mulighetsstudien. Og det er et valg kommunen selv har sagt ja til. De hadde full mulighet til å si nei. De har vært igjennom først i formannskapet, og en enstemmig formannskap sa ja til å være med, og et enstemmig kommunestyre sa ja til å være med. Ja, det var en kanskje som var inne på det her med balansekraft. Jeg snakket litt med Geir Olav Hansen også om det på det intervjuet han. Hvordan har dere tenkt å skaffe den balansekraften til... Jeg forstår det sånn at for hver kilowattime vindkraft, så må det være 1 kilowatt balansekraft. Ja, det er vel ikke helt rett. Altså, da forutsetter du at det er vindstille overalt, og så videre. Men det er det jo ikke. Det er jo bestandig bløs en vind. Så det er ikke helt rett. Men det er jo ikke så langt unna heller. Sant? Det, hvis du har et forbruk på 1000 kilowatt for eksempel, et område, og det produseres på vindkraft, hvis vind stopper å blåse, og det ikke produserer på vann, og hvis det stopper å blåse, så må vi produsere den på vann. Så da må vi starte vannkraftverket. Ja. Så det... Da får man effektgjøring. Da får man effektgjøring. Og det er jo litt av også utfordringen vår nå fremover. Det er til å utvikle eksisterende vannkraftverk. For de har egentlig vært veldig bygd for effektgjøring. De har i hovedsak vært bygd for å produsere volym over tid. Mens vi må nå jobbe fremover for å se hvordan kan vi videreutvikle eksisterende vannkraftverk for å kunne kjøre mer effekt og samtidig gjøre det så skånsomt som mulig for naturen og elven og så videre. Ja, og der har du Troms Kraft et ferdig prosjekt som ble nedstemt i 2016. Er det aktuelt å ta fram de planene igjen? Nå tenker du på Reppi Vindpark? Nei, jeg tenker på å tørrelegge elven Skibotndalen og Breidalen. Det heter Govda-overføringer. Govda-overføringer. Ja, altså vi ser jo selvfølgelig på alle de mulighetene som vi ble utfordret på i folkemøtet nå her i dag. På hvordan kan vi videreutvikle vannkraften. Og det jobber vi med å se på om det finnes muligheter til å utnytte de ressursene som allerede er der. Og den infrastrukturen som allerede er. Men det får konsekvenser. Kraftsystemet i Norge er 100% værbasert, og vi bruker naturen og naturressurser til kraftproduksjonen i Norge. Ja, det med å oppgradere kraftverket var jo også et tema her på møtet. Hvorfor er det så uaktuelt? Nei, det er ikke uaktuelt. Vi har oppgradert mange kraftverk, og det gjør vi løpende. Og det har vært, som jeg sa på folkemøtet i dag, har vært veldig lønnsomt gjennom mange, mange tiår å produsere kraft. Så har vi hatt mulighet til å kunne produsere noen kilowatt med kraft til i et kraftverk, så har vi gjort det vi kan for å oppgradere. Så vi har gjort betydelige oppgraderinger løpende på vannkraftverkene. Men det finnes også muligheter til å gjøre enda mer. Men det er veldig kostbart, og vi må jo sørge for at det er samfunnsøkonomisk og bedriftsøkonomisk lønnsomt å gjøre det. Ja, og TK vil vel ikke tjene penger på det heller, sånn som vindkraft? Nei, altså hvis det blir for dyrt, så vil vi jo ikke tjene penger på det. Og vi er jo avhengige av å tjene penger for å kunne finansiere både de investeringene som vi da har gjort, det er i forutsetning, og finansiere videre utvikling av både kraftproduksjon. Ja. Så har det vært snakk om det her med behov for kraft, altså mange stort behov for kraft.
Er kraftprodusentene nødt til å produsere kraft til alle slags tiltak som bitcoinfabrikker, datasenter og sånne unyttige tiltak som ikke gjør gjennom arbeidsplasser? Det der er egentlig et politisk spørsmål som jeg ikke skal legge meg bort i, men jeg kan ta den personlige versjonen av den. Jeg er jo veldig enig om at det er en utfordring at vi at vi har forbruk som ikke genererer arbeidsplasser. Jeg skulle veldig gjerne personlig sett at kraften ble prioritert, og det ble prioritert til eksisterende næringer og omstilling av eksisterende næringer, vekst i dem og omstilling. Og hadde vi da hatt kraft til overs, ja, la nå komme de her bitcoin-datasentrene hvis det er ønskelig. Men jeg er veldig enig i at det er, ja, det er personlig mening, og det er mye politikk i det her. Ja, men er det sånn at TK må levere og ikke tenke på hvem er det som skal ha den kraften? Nei, du kan si det sånn at vi produserer jo kraften og leverer den på nettet. Vi kan ikke følge elektronene hvem som faktisk forbruker dem. Sånn at når man får et overskudd eller et underskudd i et kraftsystem, så er det et totalt kraftsystem som har det underskuddet eller det overskuddet. Så det kan vi ikke følge elektronene til, hvem er det faktisk går til. Nei, og så til slutt litt om prislammelsen. Jeg vet ikke om du kan svare på det, men nå er det sånn at det er markedet som bestemmer. Ja. I min ungdom så var det sånn at TK var en forvaltningsbedrift, og strømprisen var låg, og hensikten var at alle skal strøm nok til en rimelig pris. Hvordan ser du på det systemet i dag? Ja, kraftprisen var ikke lav på 70-tallet, på den tiden du hevde. Den var ekstremt kostbar i forhold til det en forbruker opplever i dag. I forhold til lønn, så er det en betydelig mindre andel enn den var på 70-tallet, når det var en forvaltningsbedrift. Og det var hensikten med markedsdannelsen i tidlig 90-tallet, at man etablerte et marked for kraft. For det var å skape insentiver til forbrukere og ikke bruke mer kraft enn nødvendig, og insentiver til kraftprodusentene om å produsere når det var etterspørsel. Og det er jo, kan du si, det som danner da prisdannelsen i dag, det er jo tilbud og etterspørsel. Og når vi har en lite tilbud, så går prisen opp, gir grunnlag for å investere i mer kraftproduksjon. Når tilbudet går ned, når tilbudet etterspørselen går ned, så går også prisen ned. Så det gir insentiver både til oss som forbrukere til å bruke mindre kraft enn absolutt nødvendig, fordi at kraften blir produsert på naturressurser, og vi må være veldig selektive på hva vi faktisk bruker den kraften på. At vi ikke sløser med kraft. Og det gir de markedsmodellene veldig sterke insentiver til oss som forbrukere til å spare. Igjen litt av gamle dager. Vi hadde toprissystem for kraft en gang. Ja. Og når vi fikk overforbruk, så måtte vi slå med. Da sparte vi. Ja. Og det har vi fått tilbake igjen. Fra juni i 2022 så ble det etablert noe som heter effekttariffer på nettleia. Og den er nettopp det. Hvis du forbruker mer kraft enn du, ja, eller hvis du kan redusere kraftforbruket, så reduserer du også nettleia di. Og det er sånn effekttrinn. Før i tiden så hadde vi jo måleren på veggen som viste når du hadde overforbruk eller ikke. Og sånn er det i prinsippet i dag også. Så hvis du trekker for eksempel mer enn 10 kilowatt hjemme i huset ditt, det er ganske mye strøm, men hvis du har en elbillader og varmekabler og varmestanken står på samtidig, så trekker du 10 kilowatt eller mer, så kommer du opp på et nytt effekttrinn. Da blir det dyrere, da betaler du mer i nettleia. Du kan spare noen hundrelapper på å holde deg under det. Takk skal du ha.